Hei, det her er Preben fra Skadeproffen, og her har vi Victor Multikill, elektronisk musefelle, sammen med en åte som vi anbefaler, og sammen med en karamellspray som vi anbefaler til denne her. Skal vi se på hvordan dette fungerer. Så dette her er en elektronisk musefelle, det betyr at den går på batterier, og den her er veldig smart. Den gjør mange ting samtidig, men er veldig enkel i bruk. Du putter bare inn batteriene, skrur den på, og så vil lyset fortelle at nå er den klar til å avlive mus. Så legger man i et åte, det vil si før man skrur den på, så legger man i åte. Og der anbefaler jo vi å bruke denne åtespreta og legge inn åte. Det skal legges på veggen her. Du kan også bruke peanøttsmør, men dette åtet her sånn, det har lengre varighet, altså lukter lenger. Og så har du karamellspray som vi anbefaler å bruke. Ikke så mye oppi der kanskje, men litt innpå akkurat i trappa bak her. Her er en trapp som musene går opp, og det man gjør da, at man legger på en bitteliten dusj med det, og så lukter det karamell, lukter søtt, og tiltrekker seg mus fra lengre avstander. Når musene kommer gående langs, her skal liksom veggen være, og så kommer musene gående, og så lukter den mat, og så går den opp i tunnelen. Det samme gjør den her, for den kan gå fra begge sider og inn opp i fella. Og den gjør det, så er det slik at den kommer opp i et kammer her oppe. Så den kommer inn en dør her, og så går den inn her sånn, og gjennom to sånne vegger, og det er for at musen skal komme i, vær helt sikker på at den kommer inn på riktig måte i forhold til de strømplatene. De platene her er det ikke strøm i når den, når den går inn, så han vil ikke få et støt. Han vil kunne gå inn her sånn, skal bort til å spise på åten som ligger her borte, og når den kommer i kontakt med begge platene, så senser fella at den er der, og da vil den gi en dødelig støt. Ikke bare en gang, men flere ganger så gir den dødelig støt etter hverandre, og er sikker på at musen dør øyeblikkelig, og ikke ligger her etterpå og er halvdød, men at den dør øyeblikkelig og smerter ut. Når det er gjort, så teller fella ned, og så åpner han en luke her i bunnen, slik at musa faller ned i et kammer. Det kammeret er her, ser ut som en skuff, som vi kan dra ut sånn som det her. Og oppi her så er det plass til 10 mus. Så oppi her er det plass til 10 mus som da kan falle ned i her. Og når du skal tømme denne her, slipper du å ta på musene. Du kan bare ta og holde denne her sånn. Gå bort her du skal tømme, og så kan du bare tømme den sånn. Og da faller musen ut. Da er det bare å sette den her tilbake igjen i fella. Eventuelt gå inn og legge mer åte. Eventuelt ta og gi en liten dusj med karamellsprayen på baksida. Sett den tilbake der fella var, og la fella bare stå egentlig, og så aktiverer den på nytt, og da er den klar for å ta 10 nye mus. Denne her fungerer i kjelleren, den fungerer i garasjen, den fungerer på loft, den fungerer overalt egentlig der hvor mus går, hvor du ikke ønsker å ha mus. Så den er superfin å bruke på alle disse punktene her sånn. Så det eneste du må sørge på å gjøre her er å bytte batterier innimellom, og da vil du få beskjed her i displayet, eller i den V-en her, i den lys som lyser, at den er begynner å bli tom for strøm, og da vil den gi beskjed. Denne her fella er ikke slik at når det begynner å bli dårlig strøm, så bare piner han mus. Han gjør ikke det, for han bruker batteriet til å lade opp skikkelig, slik at hvis han merker at den ikke klarer å lade, så kutter han heller. Da vil fella bare stå, og så kan mus gå inn og mus gå ut, så lenge det ikke er nok strøm på batteriene. Så det er ikke sånn at de gjør en dårlig jobb hvis det er dårlig med strøm på den. Det er bare å la være å gjøre det sånn. Han kommer ikke til å pine mus i det hele tatt. Så dette er en felle vi anbefaler. Den er på tilbud nå på Skadeproffen, kombinert med karamellspray som du kun får på Skadeproffen, som er et proffprodukt som vi har tilrettelagt for alle. Og så er det åte for mus og rotter også som du kan få i denne pakken her, som er en kjempegod kombinasjon.